Halloen, velkommen til vloggen. I dag så er det onsdag, og jeg driver å ordne meg. For i dag skal jeg hjem til venninne på lunsj. Vi har ikke møttes nå på en stund, så nå det skal bli koselig. Og så skal jeg være med en person som skal ta vaksine. Pfizer-vaksinen skal tas i dag. Så da skal jeg være med der. Så det er ja, litt av hvert som skal skje i dag. Så da kan du få lov til å være med. Så driver jeg lager meg mat. Jeg må spise litt frøt og drar. Få i meg litt mat i alle fall. Da er jeg på sluppen. Så nå er det vaksinering i stor skala. Look at me like I'm crazy. When I shut my feelings out, you look at me like I'm different. Still you stay cause you feel something real. Get so lost in my moments, doesn't mean I don't need you. I fell in love with your colors. They kinda tell me what I'm thinking. Fell in love with the way we are and the way we lose it. There's something different about us and the reason why we stay. We fly around like paper planes. God morgon. Gud, i dag er det fredag. Langt bort uka. Og det er sol. Det er så godt. Da hadde jeg jo Turbo på besøk her i sted, og han var full av jord. Det er litt sånn typisk på våren at det blir litt sånn jord, sånn fukt, for nå skal alt smelte, så det blir så fint. Jeg driver på og vurdert om jeg skal flytte den pavillongen hit. Men jeg er litt redd for sånn det kanskje kan komme noen edderkopper som henger her, for vi må jo ha en utgang fra veranda døra her. Og da tror jeg det blir litt sånn smalt her. Hvis jeg ikke finner en annen løsning på ting. Det kan jo også være. Det er så godt. Det er mellom 11 grader i dag. Jeg er ut og sjekker om jeg finner sånne pledd. Nye pledd til sofaen. Og kanskje noen nye trekk til et par sånne pynteputer som er her. Jeg er så glad, det er så sol! Jeg ser litt mat, og så må jeg. Jeg må ut og shoppe. Jeg blir så glad når det er endelig, kanskje. Jeg lover å håpe at snøen forsvinner. Og så skal jeg vise dere. Jeg må bare vise dere. Jeg har også kjøpt meg sånne lave sånne støvler på Rusta. Med vakre byen. Så jeg er kjempefornøyd med for at jeg går an og bare smetter den bare på. Hvis man skal ut en sånn kjappis. Og nå når det er vår og sånn, så blir det ofte at man tror på å komme inn med sånn fot på fotene, for nå er jeg nødt til å legge en hånd opp der. Nå har jeg akkurat tørket den en gang. Det var helt sånn jordet og blutt, og da er det jo hele. Så jeg må ta den liksom en gang på en samme bilde. Thank you.
Det er som at hele byen er våknet. Det er så mange folk. Og det er sol. Og jeg tror det her er noe som... Jeg tror det her er noe som vi har savnet alle sammen. Sol. Og ha muligheten til å... Til å være ut i sola. Nå har jeg vært på biblioteket, så nå skal jeg bare... finne bussen, så skal jeg til Lade en tur. Litt sånn kjølig, men varmt allikevel. Her vet du, her står jo dormen. Oi gud, det er så godt. Den var jo åpnet igjen, Britannia. Så det er bare så herlig å se at det står en dormen der, at det er som at kanskje samfunnet begynner å våkne igjen. Hallo! Så fint å se at dere åpnet igjen. Ja. Ja, selvfølgelig. Jeg regner med at det har vært en sånn savn. Ja, det har det. Ja. Det er så heldig at jeg fikk med en liten prat med dormen. Det er så koselig, men jeg føler at man kjenner dem litt når man ser dem på TV. TV-en hver mandag. Sånn etter denne dagen her. Få ta sin første kaffe ute i sola. Det er bare helt, helt fantastisk. Det må jeg få si. Å gud, jeg tror det har litt sånn med det her behovet for å få normalisert ting. Det her er sånn, det er normalt. Det er masse andre ting i verden og samfunnet nå som ikke er normalt. Så dette her tror jeg er min måte å normalisere ting på. Og bare nyte kaffe ute. Guri, guri, Mala. Og hvis alt går etter planen, og det tror jeg jo, så skal jeg være med i venninne. De bruker å bade, ikke meg, en gang hver måned, så bruker de å bade. De er jo kjempegul som har det her fast hver måned og drar og bade. Men så jeg skal få lov til å være med deg i dag, kanskje, og være bålevakt. Ja da, jeg har sagt meg villig til å være bålevakt. Og så det skal skje i dag, på lørdagen. Jeg tror det melder ganske varmt egentlig. Det kjennes kjempegodt ut akkurat nå, i hvert fall her som jeg sitter. Og det er blå himmel. Det er så godt. Det er sol. Som jeg sier, jeg tror det har litt med det her. Man føler at man har sola der. Det blir vår, og det blir sommer. Den sola oppe av himmelen der. Åh, gud, Mala, vet du, den er bare himmelsk. There's a party downtown, someone said that you're coming by. Let me know when you're here, meet me up for a smoke outside. Big mistake.
I just hope that we're still okay. You always pick me up and let me down. We're spinning around, losing our minds. Damned if we do, damned if we don't. Damned if we give in what we want. And I always pick you up. Fra en kjempekoselig dag. Det har vært sol, og jeg tror faktisk det har vært blå himmel i hele dag. Men det er litt sånn synd at det ikke er helt sommerlig varmt. Men utrolig tøffe damer som har badet. Jeg er jo ikke med på bading, så tror jeg har stivnet med en gang, altså hvis jeg hadde satt tåa ute i sjøen. Utrolig tøft, det må jeg bare si. Så vi har vært hjem til venninna meg og laget pizza og koset oss. God drikke og god mat. Nå er det lørdagskveld. Jeg vet ikke hvor mye klokka er. 6 kanskje. Så nå er jeg på vei hjem, og det er så fint! Det er sol! Det er fint! Og det er så godt å se hele veien der. Det er liksom uten snø. Og det er så kjempegodt å se. Endelig så er det et lite håp. Endelig så er det et lite håp om at snøen skal forsvinne. Krysser fingrene for det. Men nå skal jeg raske på hjem. Og så skal vi lage noe mat. Vi damene. Så får vi se om vi kanskje tenner opp i bålpanna i kveld. Kose oss. Jeg ser resten av kvelden. Men det er nesten så jeg ikke har lyst til å gå inn heller. For det er så fint! Sjekke sola. Og så har det kommet en sånn liten løvetås. Ja. Søndag. Jeg vil bare inn og si tusen, tusen hjertelig takk for at du abonnerer på kanalen min. Det setter jeg virkelig så pris på. Og så vil jeg gjerne oppfordre deg til å fortsette å gjøre det. Og dele gjerne kanalen min og vise at jeg er her. Jeg deler til flere. I alle fall, nå skal jeg avslutte vloggen her. Og så ses vi om en uke. Hvor er jeg utifra? I alle fall en uke. Kosa masse videre. Ha det!